Tusen takk, president. Om vi skal ha et periodiseringsprinsipp i staten, som man har delvis i privat næringsliv, delvis i statlige etater, for så vidt også en del kommuner, for Høyres del en rimelig tung sak, som jeg mener at grunnen til at vi i dag stemmer mot forslaget, fordi at vi mener skal man endre statens regnskapsprinsipper, så bør man faktisk gjøre det gjennom en helhetlig vurdering av saken framfor et representantforslag, i alle fall når departementet rimelig skeptisk. Fordi det ikke sånn at selv om man ikke lykkes med å få penger til de formålene man vil, så det så enkelt som at hvis man endrer regnskapssystemet, så plutselig så kommer pengene, enten det til vei, eller det til fengsel, eller til sykehus eller andre ting. Det må fortsatt gjøres beinere prioriteringer, i alle fall dersom man mener at handlingsregelen skal gjelde, og det mener som kjent Høyre, president. Men minner om at i Bondevik II-regjeringen, under Per Kristian Foss president sin tid som finansminister, altså hvor Høyre også satte, så ble denne saken utredet og lagt frem for Stortinget med et rimelig tilsvarende flertall som i dag, president, ser det ut som, når det gjelder at man ikke skulle endre dette. På den annen side så ser vi jo at det en del fordeler med å tenke nytt, som flere representanter fra Fremskrittspartiet har lansert i dag. Det ingen andre som heller uenige om. Man ser det i kommunene, man ser det i ulike statlige enheter, man ser det ikke minst i de statlige aksjeselskapene. Men jeg tror, president, at vi tjent med en videre faglig debatt, som etter hvert også kan bli en del av en større politisk debatt. Og derfor har Høyre lagt inn merknader hvor vi ønsker en debatt om dette velkommen. Det en grad av en modningsprosess, men også en prioriteringsprosess. Og det ikke sånn at gresset alltid er grønnere på den andre siden, for alltid så vil du skylde på systemet når du ikke eventuelt får penger til det man ønsker. Og det ikke så enkelt, president. Det rett og slett beinharde politiske prioriteringer som avgjør om man får midler til det man ønsker, ikke hva regnskapsmodeller man bruker. Så det, president, så har vi også merket oss de innspillene som kommer fra fagmiljøet i Revisorforeningen. Og vi mener i Høyres side at på denne bakgrunn at regjeringen med jevne mellomrom bør diskutere problemstillingen med fagfolk, men også i større grad ta Stortinget med på den diskusjonen, president. Involvere OKS, sånn at standpunkt og beslutninger blir bedre forankret enn de i dag. På den bakgrunn, president, så tar jeg opp Høyres representantforslag på vegne av Høyre, KrF og Venstre. Unnskyld, ikke representantforslag, men forslag om at det vedlegges protokollen.